president. Krigen i Ukraina har store direkte konsekvenser, først og fremst for det ukrainske folk som gjennomgår lidelse, død og usikkerhet. Krigen har også en rekke indirekte konsekvenser, ikke minst i vårt nærområde. I Europa er krigen i ferd med å gjøre varige endringer i sikkerhetsarkitekturen og i tillegg til å endre den europeiske bevisstheten. Konsekvensene blir også følt mange andre steder i verden. Skadene på den ukrainske landbruksproduksjonen og sanksjoner mot Russland gjør at vi mange steder opplever en direkte matkrise. Energiprisene har skutt i været, noe som rammer økonomien i sårbare land ekstra hardt. Denne situasjonen kommer rett etter at verdensøkonomien fikk et pandemisjokk. Vi kan derfor slå fast at krigen i Ukraina og dens konsekvenser forsterker allerede eksisterende kriser. Det er ikke enkelt å skape et statsbudsjett tilpasset situasjonen i verden, når situasjonen er så vanskelig som den er nå. Vi har strammere budsjetter enn på lenge. Vi befinner oss i en tid da vi er nødt til å prioritere mer enn på lenge, og regjeringens prioriteringer er ikke de samme vi helst skulle ha sett fra Høyres side. Før SV fikk innført visse reverseringer gjennom sin budsjettavtale, lå det inne kutt i kjernestøtte til FN-organisasjoner som FNs utviklingsprogram og FNs barnefond. Det er positivt at Sosialistisk Venstreparti fikk snudd disse kuttene, og kjernestøtte gjør at disse organisasjonene kan handle effektivt og fleksibelt i tråd med sin lokalkunnskap og kompetanse. Norsk utviklingshjelp må være resultatorientert og gå til langsiktige, effektive tiltak. Vi prioriterer derfor ned tiltak med mindre sikre resultater og opp utdanning som vi vet har god effekt. Investering i utdanning er også en investering i utvikling. Millioner av barn har ikke kommet tilbake på skolen etter pandemien, og de fleste av dem jenter som i stedet for å gå på skolen, giftes bort og får barn mens de selv er barn. I vår regjeringstid doblet vi bistanden til utdanning. På ett år har Støre-regjeringen mer enn halvert den og trukket tilbake langsiktige forpliktelser som Stortinget allerede har vedtatt. Vi foreslår å øke utdanningsbistanden med 100 millioner kroner. Til sist vil jeg understreke at det er fullt forståelig at hjelp til Ukraina vil ta svært stor del av den norske utviklingshjelpen i 2023. Høyre mener at Norge skal ligge i front og samarbeide med våre allierte om å gi militær, økonomisk, humanitær og politisk støtte til Ukraina. Regjeringen har varslet flerårig støtte som skal forhandles frem i Stortinget våren 2023. Dette anser vi som viktig og naturlig. Samtidig vil jeg understreke at Norge må samarbeide om hjelpen vi skal gi, og dette samarbeidet vil i stor grad knytte seg til EU. Kunnskap om Europa og EU er derfor viktigere enn på lenge. Jeg vil derfor avslutte med å nevne at vi i vårt alternative budsjett foreslo helt å reversere regjeringens kutt til EU-opplysning, og at vi vil beholde eget tilskudd til europapolitisk forskning i stedet for at det legges inn i en stor sekkepost sammen med annen forskning. Det er store endringer i Europa som både skyldes krigen i Ukraina og behovet for tettere europeisk samarbeid. Når tempoet og dybden i EU-samarbeidet øker, blir også konsekvensene av vårt utenforskap tydeligere, og sårbarhetene våre øker. Da trenger vi både kunnskap og forskning som kan bidra til å ivareta norske interesser.